Ja, nei, i dag så skal tydeligvis livet gå imot meg, folkens, fordi jeg filmer en halv video hvor staka disse Paradise Hotel-deltakerne uten at jeg hadde filmet i det hele tatt på Mac'en her. Og det verste av alt var at jeg heller ikke hadde filmet, eller jeg hadde filmet med kamera, men det vet du, det gikk jo kortet var fullt, så jeg hadde alt for masse videoer inn på dette kortet da, da. Så nå må jeg bare gjøre alt på ny, fordi jeg bare orket ikke dette. Sier livet allerede gått imot meg, så bare sletter jeg alt som var på kortet, så ingenting av det jeg har filmet er der. Nå er det bare å gå rett inn og begynne å stake på ny. Jeg hadde kommet helt til neva, men jeg må helt opp på toppen her. Noen har lurt på sikkert hvorfor jeg ikke er på påskefjellet. Jeg hater snø. Det skulle jeg ønske holdt seg på fjellet. Og jeg håper at når jeg kommer tilbake til Oslo nå, så er det ikke noe snø der, fordi I don't like snø. Jeg ligger inne og ser på Paradise Hotel, eller ser på Netflix, eller gjør andre ting. Jeg vet ikke. Men nå er det på tide å stake. Vi går rett på Joakim Karlsen. Jeg følger guttene her, fordi jeg elsker guttene. I love the boys. Han har bare 14 innlegg på Instagram. Jeg forstår ikke greia med å bare ha 14 innlegg på Instagram, men sånn er det livet av og til. Første innlegget hans er Seth ned på Kos. Det var sikkert der han jobbet med Carl Axel i 2017. Og kose seg med litt, herregud, det var mange shots, er det shots? Og holy macaroni. Han er jo nydelig da, men han har ikke vært aktiv på Instagram, altså. Han hadde siste innlegg han på Instagram, 4. november 2017, og så ventet han desember, ja, 2 måneder da. Men han publiserte jo ikke igjen før i mars, han ventet 3 måneder med å bli aktiv igjen på Instagram. Du kan ikke ha så mange gap på Insta. Du kan ikke det, jeg blir lei meg. Jeg blir rett og slett lei meg fordi Instagram er viktig. Men du er en nydelig gutt da. Se her, vet du, her står han med Simon Øyen. Jeg kommer bare til å stake disse gamle, de som sjekket inn nå nylig da, eller de som sjekket inn sånn hoveddeltakerne i år, rett og slett fordi, ja. Nei, men du, Joakim, du har en veldig fin Instagram, men han kan bli bedre, bli mer aktiv, du har veldig stort potensial, og du er veldig deilig. La oss hoppe over til Julie Grindbakk. Julie Grindbakk, hun har hele 19,19 000 følgere på Instagram. Og hun er allerede i gang med å oute YouTube-kanalen sin og mailen sin. Så hun er okomt på YouTube. Som hver en Paradise Hotel-deltaker når de er med på Paradise Hotel, lager blogger og YouTube-kanaler. Det er jo akkurat noe nytt. Men det skal jeg ikke legge meg så mye opp i, egentlig. Det vi skal her er å se at hennes første bilde er med en hest. Har hun vært hestejenta? Jeg liker det bildet. Hun har delt litt sånn bilder av seg støtt og stadig, av lepper og ting, og sånne typiske bilder foran veggen. Men en ting som ikke er lov, Julie, her ser du her. Ja. Filteret er fint, men det du kan gjøre er å ta det filteret, legge det ut, screenshotte bildet, slette bildet, og så går du inn i Rediger på iPhone, klipper ut disse hvite kantene, og så går du inn i appen igjen, og får de fine hvite kantene. For disse stygge hvite kantene, det går ikke an på sånne bilder, fordi det synes ikke jeg er etisk fint. Det er min mening, men ellers så var det et ganske fint bilde, altså. Det skal jeg ikke si noe på. Hun har vært litt sånn modell-ish, virker det sånn. Og var aktiv på Instagram 14 januar før hun reiste inn på Paradise Hotel. Og kom tilbake 3. mars for å vise at, hey you guys, jeg er med på Paradise Hotel. Veldig søt jenta. Her er det også en ting, Julie. Du kan ikke ha sånne svarte ting sånn, for det blir så dårlig grafisk, synes jeg da. Jeg bør ikke være så kresen, men jeg bare prøver å få hele bildene inn i stedet for å sette dem inn i sånne rammer da, for det er ikke så fint. Men ellers ser det ganske bra ut, altså. Du har godkjent, skulle jeg si da. Da går vi over til kongen fra Stavanger, Loco Leni. Leo Far, veldig koselig fyr, elsker han å se den kroppen. Jeg må bare like det sånn 10 millioner ganger. Har Nelly liket kroppen nå, hæ, Nelly? Hva er ditt sjekketriks? The only reason I would kick you out of bed is to bang you on the floor. Han har faktisk veldig mange innlegg, 58 innlegg og 12k følgere. Det blir litt tydelig som folk liker, det er lange hår, vet du. Nydelig. Hans første innlegg var med kort hår og fireworks. Veldig, veldig cute fyr. Nå, jeg drev med litt sånn merkelige filtre før, men så blir det bedre opp i øynene. Og liker det bildet der også. Det er ikke bare jeg som har vært inn og likte gamle bilder, ser jeg her, Jonathan.
må like det jo. Ja, her er det en jeg har faltet for da, for å si det sånn. Veldig nydelig. Kapsen trekker litt. Åh, jeg trodde det sto Mega America Great Again, og hvis det hadde vært stått det, så hadde jeg gjort meg. Men det at han har lagt ut Mega Stavanger Great Again, det er litt så morsomt. Han viser at han har humor, og det er viktig å ha på Instagram. Hans siste bilde var faktisk på julaften med sikkert søsteren hans, vil jeg tro. Før han 2. mars bare skrev back in biz. Fordi da var han tilbake og skulle begynne å annonsere at jeg er med på Paradise Hotel. Del litt flere bilder av deg selv, fordi du er en nydelig gutt. Vær så snill, please. Jeg ber deg på mine knær. Da går vi over til Ine, som dessverre ryker ut av Paradise Hotel forrige uke. Men stakene på Instagram skal vi gjøre for det om Ine Kristin Yri. Hun er fra Bergen og er 21 år og har 21 000 følgere på Instagram. En ting jeg lurer på er hvorfor jentene er de som har mest følgere. Hvor blir følgere til guttene av det? Det er jo nydelige gutter som er. Hvorfor følger dere ikke på Instagram? Jeg kan sitte generelt at det er gutter, de får ikke så masse følgere. Det er jenter som får følgerene. Går på hennes første innlegg på Instagram i hvert fall. Nydelig bilde fra Bergen, vil jeg tro. Med nydelig teppe, norsk flagg, sommer og venner. Og hun har jevnlig støttet, jevnlig delt bilder fra sin profil. Når hun heter pannekaka i Spania. Og når hun koser seg generelt, og det er solnedgang og alt som er. Og der har hun motkoppen, typisk Paradise Hotel-deltaker. Men sånn ene livet vil jeg si. Det var det siste bildet hun delte før i 18. november. Og så, hun jo, jeg forstår ikke, hvorfor? Dere må jo legge ut bilder jævlig, dere kan ikke legge ut bilder i november, og så komme tilbake igjen i mars. Det er veldig, eller i februar for henne, men det er veldig lang tid å være uten Instagram. Jeg forstår ikke hvordan dere klarer det, jeg elsker Instagram. What the fuck? Men hun er allerede fullt i gang med å reklamere på tannbørster og, ja, svart tannkrem og sånne ting. La oss hoppe over til neste person, Christian Jarland. Nydelig elsker han, han er så nydelig. Christian Jarland, han har fått en innlegg på Instagram, og har nesten 7000 følgere. Igjen, hvor er følgeren hans? Han har delt bilder her støtt og stadig, men har fortsatt bare 41 innlegger. Første bildet hans er militæret, men han har jo blitt veldig søt opp i hjørnet da. Er det han som var vennen til Alexander, kanskje? Det er jeg usikker på. Men du ser jo han er nydelig fyr, så deler masse bilder av seg selv. Han og kompiser, og kjekt det håret, hva for gud. Han har alltid hatt litt sånn saua hår ser ut som det var da, men er veldig, veldig søt fyr, hva heter det? Mer av dette bildet her. Jeg liker mange ganger fordi, åh, nydelig, han er så nydelig kropp. Jeg er så nydelig. Åh, nydelig der også. Jeg må bare like. Jeg vet jo, Agnete og Jonathan har vært inn og likte deg også. Jeg trenger ikke å være det eneste det, altså. Herregud, altså. Åh, så nydelig. La oss gå over til Thea Enoksen. Jeg hadde en finger innenfor høna, men hun røyk ganske kjapt. Jeg trodde hun skulle være med ganske lenge, for hun er en sånn underdog, som jeg tror kan gjøre det ganske bra inne på hotellet, men sånn ble det ikke. Thea, hun har ikke vært særlig aktiv, selv om hun egentlig er jenter du tror skal være ganske aktiv på disse sosiale mediene. Hun har bare 37 innlegg, men har til gjengjeld snart 23 000 følgere på Instagram. Sikk! Hennes første bilde var av en diamant Marc Jacobs klokka. Liker best å dele bilder av ting. Ikke så mye bilder av seg selv, men det blir litt sånn bedre. Det var jo blåres. Jeg tror ikke hun var russer. RT-life, ja, det var blåres. 2016. Var hun russ i 2016, så var jeg russ i 2015. Hun ser jo eldre ut enn meg. Jeg ser så ung ut. Først i januar fikk seg neglene sine klar til Paradise Hotel. Nå sjekket jeg jo inn for et par uker etterpå, da. Så jeg tror ikke det var til Paradise Hotel, og der står det 2 uker siden også. Jeg vet ikke, jeg vet i hvert fall det at 1. mars så er jeg jo klar for Paradise Hotel og for å vise dere at du er med. Etterpå det så har hun ikke lagt ut så masse bilder, kan kanskje begynne å legge ut mer. Hun har jobbet på grabberne grus nede i Spania, hun ja. Nydelig profil, bli mer aktiv, jeg tror du har et stort potensial innenfor Instagram. Så går vi over til broren til Erlend Elias. Eirik André Sæter, nydelig gutt. Favoritten min på hotellet i år, elsker han. Og han slår alle deltakerne jeg har sjekket ut til nå ned i støvlene med hele 30 000,2
30,2 tusen følgere på Instagram. Oh my god! Ja, nei, han er virkelig, han vet virkelig hvordan han skal gjøre dette med Instagram, altså. Og han har over 200 innlegg, sånn som jeg sier. Dere kan legge ut med... Nei, nå forsvinner strømmen her. Å, fuck, hvordan... Nei, vi må bytte kamera, jeg, folkens. One eternity later. Se her, han har alltid vært like søt. Her sitter han med kompisen sin og bare har et nydelig liv. Han har alltid sittet som hos seg selv, altså. Han har ikke akkurat hverandre, altså. Det er masse utenom hårsveisen, men... Å, fotballgutter. Jeg elsker fotballgutter. Jeg elsker fotballgutter. Oh my god. Å, men se hvor søt han er, da. Men gud. Jeg vet ikke hvordan han er der, da. Ja. Se her. Nydelig. Nydelig gutt. Som har så mye bra på hjertet, og jeg tror... Jeg vil snakke sånn at jeg skulle kjenne, men det gjør jeg jo ikke akkurat da. I don't know that guy, but he's very... Oh my lord. Du ser jo han legger ut masse, han har lagt, han har hatt disse dårlige tider sine på Instagram, og han har lagt ut litt sånn sketchy bilder her nå, eller liksom sånn med sånn dårlige filtrer og sånne ting. Men alt i alt så har han en veldig god profil, altså. Og her er han med Erlend Elias i gjengen, vet du. Her er jeg nede og staker. Du ser jo, det er jo ikke bare jeg som har vært nede og staker, jeg ser jo folk. Folk jeg føler ord har vært her og staker, men... Og her, vet du. And the things go skraaaap. Der tror jeg han hintet rett og slett til at han, Eirik Sæthe, var på vei inn på Paradise Hotel. Og tenk på alt som har skjedd ettertid. Da annonserte han jo rett etterpå da, at han skal være med på Paradise. Men det får vi ikke å sitte. Han har en veldig fin profil, men liker det bildet. Liker han livestream etter episoderne, så er det bare til å følge ham for å se livestreamen hans. Veldig mange følgere. Jeg tror du kommer til å ha en god karriere fremover, Eirik. Det har jeg tro på, altså. Så går vi til Neva, søte Neva. Jeg var egentlig ikke så begeistret for Neva helt i begynnelsen på Paradise Hotel-sesongen. Men nå har hun kommet seg inn i mitt hjerte, hun jo. Veldig søt jente. Har 73 innlegg på Instagram og har nådd 10k følgere. Vet du hva, Neva? Jeg følger ikke mange av jentene, men deg skal jeg følge. Okay. Da går vi ned og ser på hennes første bilde. Jeg får Sami Abdullahraman. Det må være at hun kanskje feirer Ramadan eller noe sånt. Jeg vet ikke. Hun var i hvert fall i et eller annet arabisk land. Jeg tror dette er arabisk skrift. Og ja, hun liker å dele bilder av seg selv. Dette juletrebildet har flyttet seg sist, så hun har lagt ut et nytt innlegg nå nettopp. Veldig søt. Lika å sola seg, var med venner, stå i strandkanten og kunne... Og vi har allerede kommet oss til premierefesten nå, ja. Det gikk fort. Hun delte sitt siste innlegg 1. januar, rett før hun sjekket inn på hotellet. Og så kom hun inn, og 3. mars så delte hun. Jeg har sjekket inn på Paradise Hotel! Og dere vet jo alle hva som har skjedd i ettertid. Dette bildet delte hun på en dag siden. Åja, ok. Jeg ser du holder på å prøve å lage en feed her. Litt rotete, men jeg tror det kan bli ganske bra. Kjør på videre. La oss gå over til Marius Pettersen, Mjøndal-gutten, som jeg digger på Paradise Hotel, men som dessverre ble den første som måtte se seg tapt på Paradise Hotel. Du har en veldig... fin profil. 6000 følgere. Eller at jeg ser at det er en fin profil, og så er det først noe jeg ser igjen, men... Se på ditt aller første bilde. Det var et gutterbilde, vet du. Han er sånn typisk gutter, Mjøndalen, Drammens gutt. Og da er det masse gutterbilder, vet du. Det er typisk det. Gutterbilder er tingen, tydeligvis. Dette var på 17. mai, bare det. 17. mai 2014. Jeg har delt masse søte. Åh, der var du søt. Jeg ligger på legevakten og... Ja, jeg liker at jeg bare går inn her og staker og liker masse gamle bilder. Det er nydelig det. Legger igjen mine spor. Røyk. Nei, nei, nei. Og han har jo en veldig søt profil da. Sjokosøt smil han ser da. Oh my lord. Jeg vet ikke, jeg føler nesten bare gutterne, men jeg elsker gutter. I love boys of my whole heart. Åh, sjokosøt han er da. Det så ut som han redigerte innan. Se hvor søt, Kalinka flasker og spilleren, vet du. Ja, nei, nydelig, nydelig gutt. Siste innlegg var faktisk på nyttårsaften før han tok pause fra Instagram. Helt til han 4. mars, hvor han avslørte at nå er jeg med i Paradise. Han, vet du, han kjusset Katrine på kynnet. Nå var det dype på premierefesten. Åh, se hvor søt. Nå går vi over til Vennesla-jenter, Katrine. Ingebretsen. Hun har blogg-o. Jeg er usikker på bloggbølger. Jeg ser de fleste hiver seg på YouTube-bølger nå, men hun er for en av de som
starta med blogg. La oss gå inn på å se hvordan Instagrammen ser ut. Hun vet hun er glad i mat, det ser vi godt i bioen. Det kan jeg godt forstå, for mat er livet. 41 bilder, men hun... Hvor er følgerne hennes splittet da? Synes hun er kjedelig, eller? 7000 følgere, jeg trodde hun skulle ha mer. Hun er jo en litt søt jente, men er jo så borte fra sin kjæreste at hun ser det jo... Nei, da er det no go for guttene, da kan ikke de følge henne. Typisk gutter. Første bildet hun delte var en rød Audi. Og jeg elsker røde biler, så denne bilen her var rett i min smak. Hun liker å dele selfies og bilder med venner fra syden og hele pakket der, stikker hun på. Og der er han der. Hun har kjent han Benjamin Duden lenge, hun, altså. Er ikke dette han hun er sammen med nå? Og han tok jo bildet med i 15. november 2017. Hun har ikke vært så aktiv hun heller, men jeg tror hun, ja, hun ser hvor aktiv hun har blitt etter hun. Annonserte Paradise Tell-deltakelsen, men du har et stort potensial, Katrine, og du må bare utnytte det, fordi jeg tror du kommer til å gjøre det bra. Du delte allerede 15. februar at du var on her way to Mexico, så det vil si at jeg tror hun ryker ganske tidlig, fordi jeg sjekket jo inn som 14. februar. Hun var tidlig ute på Instagram, altså. Det var litt avslørende, som jeg sier, Katrine. Men hvor er... Nei, det er jo flere enn disse på Instagram. Jeg har ikke gått gjennom alle nå, har jeg det da? Åja, har jeg det? Tydeligvis har jeg tydeligvis gått gjennom alle nå. Nei, men det var årets deltakere. Jeg vet det var litt sånn 3 uker for sent. Rett og slett fordi det allerede har gått. Det er i 3 uker, påskeuker på Paradise Hotel. Men jeg bare har hatt litt å gjøre. Det blir litt travelt fremover. Men jeg prøver i hvert fall å gjøre mitt beste. Jeg tenkte å si at jeg lurte å stake originalkasten. Det er jo bedre det enn å stake masse nye folk som kommer inn og ut og frem og tilbake og sånt. Så da bare tar jeg originalkasten, ser gjennom deg, ser hvordan de gjør det på Instagram. Og jeg vil si at det har vært ganske så bra innhold. Jeg ser mange av dere. Har ikke vært særlig aktive før, og har sikkert planer om å bli mer aktive nå. Og Erik Sæther, han er den totale vinneren på mest følgere på Instagram, tydeligvis. Nydelig, nydelig boy. Nå kan vi huske forresten, mens jeg er inne her og snakker om Instagram, så må jeg huske å gå inn på og følge min profil her. Ja. Instagram er livet mitt. Men det, folkens, det var dagens video. Gi tommelen opp om du likte denne videoen. Legg inn en kommentar nede i kommentarfeltet om du vil jeg skal begynne å stake litt sånn flere folk på Instagram. Kanskje fordi nå jeg bare Paradise Hotel-deltakere, kanskje skal stake neste år fra med kjendis-deltakere. Kanskje jeg skal stake dere bloggere, youtubere. Dere bestemmer. Nå tar jeg påskeferie, ukesgossip utgår denne uka, rett og slett fordi jeg ser at det ikke er så mye som skjer denne uka, og det gidder ikke så bruke tid på å lage en uspennende episode. Men mer videre kommer det absolutt. Men da, folkens, følg meg på alle sosiale medier, følg meg på YouTube, ha en nydelig dag og påske og langfredag og alt se. Det er godt å ha en politikert debate. Ha en nydelig dag videre, så snakkes vi i neste video.